Dramatisk hockeyrunde I Gateligaen I kveld. Magnus Selvåg sender stjernen opp I 3-1-ledelse hjemme mot Storhamar. Gjestenes Johan Ramstedt sørger for mer spenning når han reduserer til 2-3 med sitt andre for kvelden. Men når stjernekeeper Paul Grotnes stenger buret, vinner vertene 3-2 og tar tre meget viktige poeng. Anders Myhrvold hjemmedebuterte for stjernen og var strålende fornøyd etter kampslutt. Anders Myhrvold, hva synes du? Jo, det har vært deilig, skikkelig deilig. Det har jeg savnet I mange, mange måneder, så at det var deilig å få en skikkelig sånn arbeidsinnsats. Det var godt. Ser du stå og vinka til supporterne her? Føler du at du har blitt godt mottatt? Ja, absolutt, veldig. Det har vært kjempemottakelse, så at det veldig moro å komme hit. Og jeg var litt spent før matchen, siden det var første hjemmekampen. Men det sånne matcher man lever for.